problemer har vært død, men fikk en ny sjans. Jeg ble sykemeldt, men fikk ikke penger, så jeg måtte ta en tur bort til NAV og høre hvor penger ble av. Hun svarte: jeg beklager, men dataen ligger nede, og de som har sagt, de ikke til stede. De andre, de lunch, så det får jeg ikke tak i, for resten, de borte på kurs. Ja, borte på kurs. Han sendt brev og klager kilovis. Så en dag, nesten tre år etter, kom et brev. Jeg skulle få penger, så jeg tok en tur bort i navn. Svarte: jeg beklager, men datan ligger nede, og de som har sagt, de ikke til stede. De andre, de lunch, så det får jeg ikke tak i, for resten, borte på kurs. Borte på kurs. Ja. Ah, se, der kommer han igjen. Han gir seg ikke. Har du mappa hans? Er du som har skanket nå? Har du mappa hans? Gud der! Han her nå! Jeg må ha mappa hans! Gjem deg, Gunnar! Jeg driter jeg, nå klokka tre. Å, greit. Jeg beklager, men dataen ligger nede, og de som har sagt, de ikke til stede.